Ja, ta noen sjans på hun. Oi, har du vært på Ullaren før, eller? Vet du hva? Nå går det busseren ned dit for bare 399 kroner. Og kjære venner, jeg er så ille billig der nede, vet du. Og jeg som shopper hele tiden. Jeg er så glad i å shoppe. Jeg har masse sko hjemme, masse klær og masse greier. Og der nede, vet du. Så går vi ned på campinga og rusler i grilldresser og koser oss. Var det en liten sig, eller? Neste gang går jeg til Venus og Mars.